Pakistansk Taliban slår til igjen, denne gang mot en flybase I Karachi. I går kveld gikk mellom 10 og 15 bevepnede menn til angrep på flybasen som brukes av både marinen og flyvåpenet. Terroristene herjet I 12 timer, de sprengte parkerte fly, skjøt seg innover mot boligkomplekset og tok gisler. Den pakistanske hæren og regjeringen må enda en gang svelge et nederlag. Nå ber de landets befolkning om å vise avsky mot de islamistiske kreftene. Aaj jo navy pe attack hua hai ye Pakistan pe hamla hai ye main ye samajhta ki pure Pakistan pe hamla hai isliye Pakistan ka har bachcha har shahri ka ye farz hai ki isko condemn kare un logon ko bhi condemn kare jo Al Qaeda ko aur Taliban ki madad karte hain aur unke favor mein bayan dete hain unke liye fatiha khwani karte hain kyunki main ye samajhta hu ki ye na musliman hai aur na ye Pakistan ke kharpua hai For det drapet på Al-Qaida-lederen Osama bin Laden som har utløst den siste bølgen av terrorangrep rettet mot politiet og militæret. Og de som sverget hevn var disse mennene fra Pakistans Taliban. I et intervju gjort for NRK sier sjefen for Pakistans Taliban, Hakimullah Mehsud, at alle som venn med amerikanerne hans fiender. Pakistansk Taliban har sin base I Waziristan. Stammeområdene nær den afghanske grensen. De har vært en hodepine for den pakistanske hæren siden 2004. Den tidligere etterretningssjefen I Pakistan sier at det stor forskjell på afghansk og pakistansk Taliban. Pakistani Taliban may be involved with Al-Qaeda. Pakistani Taliban, not the Afghan Taliban. Afghan Taliban are not anti-Pakistan. So all the bomb blasts, suicide attacks, etc., which Pakistani Taliban are mounting, they may have been inspired by Al-Qaeda's philosophy of violence. But as far as Afghan Taliban concerned, I can with full authority say that they have nothing to do with this acts of violence inside Pakistan. Etter at Talibans hellige krigere ble jaget vekk fra Swat-dalen våren 2009, har de endret strategi og utført titalls angrep mot byene. Hakimullah Mehsud hevder at han langt ifra slått tilbake, verken fra Swat-dalen eller I Waziristan. Swat er skjøkast når de holder, I det Swat-talibene det hikmat på vaja, det mujahidine, det shahadat det vajena, khpala pas på I vokra gorilla jang, virkse shiri da I harra rustus khabrin av urvesta, че på Swat er nishnilai mardurka, og Swat er virkse fedai vokra, دا خبرینه تاسو ورستای نو د غرنګ جنوبی وزیرستان چې موږ ورته خلی کړه د څو وخت پورې هغه نه بات ګرلا جنگ باندې الحمدلله پاز دا ول راوندې څو وخت انتظار دی بیا د شکست او د فتح پښتنه وکړي I alt ble 10 soldater og 6 terrorister drept I Karachi I går og materielle skader kan komme til å koste 100 millioner kroner I Pakistan ønsker mange en stor og avgjørende offensiv fra den pakistanske hæren mot Taliban I Waziristan. No za maksad ka shumali na che de junubi pa gaz gaz bande fawji kshini za de khpale watan ilaqe na no za aw no ra khabara da che yu aw rak zay de dunya pa nazar shada ya shumali junubi de pa nazar shadi te na pe ji inna ardullahi wasi'a fa tuhajiru che Allah pak farmai che de munza ka dera wasi'a dushto se hijrat pak shakawi